Jeg husker første gang jeg gikk Hovedlandsrennet, så vant jeg jo det i sprint. Da var kanskje første gang jeg innså at jeg var ganske god. Da. At da gikk man mot alle de beste i Norge. Og så vant jeg, og jeg vant ganske overlegent. Så det var jo veldig gøy. Gå på pallen der som den beste i Norge på den dagen. Hei, jeg heter Amalie Os, er 19 år og går for Nes ski. Med gull i både nordisk og NM sprint for junior har Amalie virkelig markert seg som et av landets største talenter. I tillegg står hun oppført med 3 Norgescup-seire og ikke minst 2 starter i junior-VM, hvor den første sitter friskt i minnet. Det beste var vel egentlig når jeg ble tatt ut til junior-VM som 18-åring. Det er ikke så mange 18-åringer som får vært med i junior-VM, for det er jo hovedsakelig for 19- og 20-åringer. Så det var ganske stort å få bli tatt med på det. Prestere mitt beste var egentlig målet å bare se hvordan nivået var og sånn. Så det var en bra opplevelse sånn sett, men jeg synes ikke jeg fikk ut det potensialet jeg hadde. Da. Det er vel kanskje det jeg husker best så langt. Så var det selvfølgelig gøy å få gå World Cup. Da. Selv om 19-åringen har en Norgescup-seier i distanse, er det sprint som til nå har vært hennes bane. Men hun har fokus på å utvikle seg videre med tanke på de lengre rennene. Det som kanskje er min største utfordring er jo utholdenheten. Men det tar jo tid å bygge utholdenhet, så det, man må bare være tålmodig egentlig, og jobbe hardt over tid. Så har jeg fokusert en del på løping, for det mener jeg bygger kanskje den beste kapasiteten. Så jeg har løpt mye, og mye sånn elghusintervaller og sånne ting. Amalie fikk en utrolig bra start på sesongen med 4. plass mot Norgeseliten på prologen, under den nasjonale åpningen på Beitostølen. Bak seg hadde hun blant annet Astrid Urenholt Jacobsen, Heidi Weng og Kari Vikagen Geitnes. En start som lover godt mot sesongens store mål. Det blir jo junior-VM i Romania, og da er jo målet en medalje. Det er det store hovedmålet. I tillegg til junior-VM har Amalie fokus på å gjøre det godt i distanserennene blant juniorene i Norgescupen. Neste sesong tar hun stegene opp blant seniorene. Hun har allerede vist at hun kan hevde seg. Denne helgen får hun en ny test under NM i Tromsø. Gode resultater her kan være nok et steg i retning mot det hun drømmer om. Den store drømmen er jo VM eller OL-gull. Det er jo det. Det er det som driver meg til å satse så hardt som jeg gjør. Ukens utfordrer i Sprint Challenge, det er Amalie Håkonsen Os, og fysikken hennes, Oddbjørn, den er vel mye som tyder på da at hun kan gå fort på ski. Ja, det er voldsom spenst i gåinga. Hun kommer seg over stavene, greier å time dette her rimelig bra. Ordentlig skyv i skyva her, og frekvensen er heller ikke noe å si på, så dette her ser faktisk ut som at det kan gå veldig, veldig bra det. Ja, hun kommer da i mål på 25,6, og det betyr at hun faktisk er i en superfinale. Jeg synes det gikk helt greit. Det var skarpt føre, så det gikk fort unna. Så det, ja, det ble kanskje litt stressende, men ja, jeg gikk av for alt jeg hadde. Amalie Håkonsen Os tar altså en førsteplass etter 25,6, 0,8 sekunder foran Juni Arnekleiv. Det betyr at hun er i superfinale sammen med Juni.